kveld. God kveld. Vi starter med Finnmark og Troms. Nordlig frisk bris 10 på kysten og i fjellet. Periodevis stiv kuling 15. Regnbyger og sluddbyger. Lørdag ettermiddag minking til nordlig bris på kysten. Frisk bris. Sluddbyger over ca. 400 meter. Snøbyger Nordland. Møre og Romsdal, Trøndelag. Det var alt vi rakk for i dag. Takk for i dag og god helg.